Gode venner av Ski Storsenter, det blitt mai måned, og her de siste nyhetene. Tidligere denne måneden åpnet Moods of Norway på Ski Storsenter. Den verdenskjente designerduoen fra Svin har forretninger langt utover Norges grenser, Sverige, Japan, Nederland, Schweiz og USA, og nå også på Ski Storsenter. I denne nye butikken får du hele sortimentet fra Moods of Norway, dame- og herreklær, sko og tilbehør samt sportskolleksjon. Egon restaurant har gjort seg klar for sommeren og har freshet opp utserveringen med helt nye stoler og nye friske planter. Nytt musikkanlegg og som alltid god mat og god stemning. Nå lanseres den nye Lotus-grillen. Lotus en bærbar, røykfri kullgrill som blir varm på bare 3-4 minutter uten å bli varm på utsiden. Lotus leveres i 4 morsomme farger, bare hos Jernia. Til høsten åpner en ny butikk på Ski Storsenter, nemlig Superdry. Superdry et verdensomspennende brand som siden lanseringen i 2003 bare har vokst seg større og større. Superdry et urbant utendørs kles- og denim-merke som har vunnet internasjonal anerkjennelse og flere kjente tilhengere. Superdry vil åpne i det tidligere lokalet til Only. En helt ny mineralsminke fra Jane Iredale får du nå hos Salong Edmund. Mineralmakeupen gir en feilfri og glidende hud. Jane Iredale kjent som The Skin Care Makeup. Produktene trygge å bruke, og med alle fordelene de har, så serien anbefalt av hudterapeuter og hudleger verden over. Anita Skorgan holder konsert på Café Opus torsdag 24. mai, og du kan følge flere nyheter fra Ski Storsenter på blogg.skistorsenter.no. Og husk også at går du inn på Facebook og liker Ski Storsenter, så kan du møte flere Ski Storsenter-venner. Ha en fortsatt riktig god uke!